Jeg sitter her på trappen foran huset og ser litt bort mot Portugal. Det er ikke så langt, det er en sånn 7 mil. Akkurat på grensen til Portugal cirka, der er det en flykorridor. Alle flyene som skal til Gran Canaria går der. Pluss en god del som skal til Malaga går også der. Og det lager det de nå har bestemt seg for å kalle for menneskeskapte skyer. Det er jo noe i dette her som miljøvernerne vil frem til. Selv om jeg ikke synes at vi skal kappe hovet av oss. Men det er noe i det. Hva tror du dette er? En sky? Ja, nå heter det det, fordi at meteorologiske har jo oppgradert sånn at skyer som er lagt av folk, altså etter jetfly, nå er skyer. Ser de striper alle sammen. Borte der ligger jo da flykorridoren til Gran Canaria blant annet. Og dere ser dere fullt i fly. Så driver de sånn langsomt over oss. Før et etter forurensing. Men nå heter det altså menneskeskapte skyer i stedet. Ja, her ser dere tydelig kilden til disse her såkalte skyene. Det er klart det er et problem. Men været i Norge også er et problem, så jeg unner jo folk å reise til Kanariøyene. Men det er vel gjerne på tide at man får elektriske fly, er det ikke det da? Få elektriske fly, det man må få nå. Fortest mulig. Tesla! Du har en stor oppgave der. Musk er vel egentlig det rette å si da. Du har en stor oppgave der. Vi trenger elektriske fly nå. Ja, se der. Der kommer det enda et. Det er bare 30 sekunder siden jeg stoppte, se. De ligger jo på en jakt i samme linjen jo. Og så kommer de der, og så ser du de der, og så ja. Er de der, og så. Men det lukter noe ikke av dette. Det er verre med de dieselbilene som kjører rundt og forurenser byene. Det lukter. Brexit utløser krise blant britiske pensjonister og britiske entreprenører i Spania. Det betyr at det er slutt på alle mulighetene for briter til å benytte seg av det fantastiske spanske helsevesenet. Det betyr at tusenvis av britiske pensjonister blir tvungne til å flytte tilbake til det evige tåkehavet den engelske øyen er. De hadde håpet på en god pensjonisttilværelse i Spania, og britiske entreprenører hadde jo satset på å bygge ut masse nye leiligheter til pensjonister, men nå er det slutt. Britiske pensjonister må tilbake. England har meldt seg ut av EU, og da mister de alle rettighetene i Spania. Trist dag.